avete adesso? Aspetta. Spillo sciocchi. Sciocchi. Poi anche la sua, mi alzo e andate la gola. Non vi hai che fare? So che vi posso fare cenere. Come il mondo? Mai. E come dodo? De anche il secchio. E Maru? E Ella, puoi ancora farlo? Bra? Spiller du sjakk? Nei, det kan jeg ikke. Men hva med Monopol? Her kan du legge det der. Nei, nå må jeg videre. Men jeg er ikke ferdig. Beklager, vi må nok spille ferdig en annen gang. Kommer det i morgen? Heltidskultur betyr en bedre og mer forutsigbar hverdag for både brukere, arbeidsgivere og ansatte. Over halvparten av alle kommuneansatte jobber i dag deltid. I nær fremtid vil vi trenge mer arbeidskraft, og det er derfor nødvendig at flere jobber heltid.